Nye løsninger dukker opp. Nye ideer får fotfeste. Nye muligheter blir til. Og valg må tas. Nå kreves handling. Og sammen kan vi skape driv mot omstilling og mer innovasjon som gjør livet lettere. Som de løsningene som gir oss fremtidens landbruk. De løsningene som sørger for at ting når frem i tide. Som redder liv og hjelper oss å takle eldrebølgen. Med teknologi som kunstig intelligens, tingenes internett, stordata og sikkerhet, hjelper vi din virksomhet, slik at teknologi ikke blir en trussel, men et konkurransefortrinn. Vi er på lag med dere, og ønsker å hjelpe med omstillingen, slik at dere kan møte fremtiden trygt, fremoverlent og forberedt. Telenor Bedrift er der som rådgiver og samarbeidspartner når dere ønsker å tenke nytt, ta handling mot digitalisering og koble dere på fremtiden.